testen i gang. Bjørn Bakk begynner med den lange, og vi får en tøff duell. Full kontroll, men fine tendenser av Molde her i starten. Ja, de kommer igjen, Molde. Åh, lekker tunnel fra Wolf Eikrem, 1-0! Åh, det Gullbrandsen! Vi snakker om sola. Så kommer en dobbeltsalto, og gjestene kommer foran. Og det er jo Magnus Wolf Eikrem på sitt aller, aller beste. Det er Molde som vinner ballen høyt i banen av den lille tunnelen der fra Eikrem. Den er det høy klasse over. Og så har Gullbrandsen en meget god høyre fot. Han er smart og god i måten han avslutter på. Han ser hvor Dyngeland står. Setter bare den ballen mellom beina til Seri Larsen. Det er også vanskelig for Dyngeland å komme langt nok bort. Meget flott gjort av Molde-spissen. Og også et fint forarbeid av Wolf Eikrem. Ja, det driver i banelaget. Eine Heggebø får spissvinkel til å avslutte. Jobber å finne Mathisen som går ned. Blir han sparket der, Ulrik Mathisen. Andre straffespark. Hva er det han peker på? Ja. Ser ut som han peker på straffesparkmerket. Så vi ser da. Han får et spark. Et sted det ikke gjør godt å få et spark. Og der skal han vel få et straffespark som Ola Hobo Nilsen har gitt han. Det var litt vanskelig å lese akkurat hvor han pekte. Men når vi ser den i reprise, så er det ingen tvil om at der gjør Haugen noe veldig, veldig dumt inn i eget felt. Litt uforsiktig. Ola Hobo Nilsen står godt plassert. Og er ikke i tvil når han peker på krittet. Siver Helte Nilsen i dyp konsentrasjon. Han har satt 6 av sine 8 mål denne sesongen fra 11 meters merke. Og så var det Peter Snarving, og inne på de sted, 2 strafferedninger, hadde han mot Glimt. Viktig øyeblikk på Brannstadion dette. Brann kan slå tilbake før kvarteret er spilt. Petersen danser rundt inne på linja. Helte Nilsen! Nei, han ligger og holder den! Har du sett for en keeper de har fått, Molde? Han tar alt som kommer fra krittmerket. Ja, først er han en sprellemann, og så venter han lenge nok. Han venter ut Helte Nilsen. Han står og står og står. Helte Nilsen venter på bevegelse. Den kommer aldri. Jeg synes Brann har sett litt engstelig ut her. Det første kvarteret, hadde de fått den på straffespark, så hadde de fått energi inn i lag og inn i publikum igjen. Molde vært klart best i det som går på banespiller Fredrik Gullbrandsen, selv om han får et gult kort, har sett meget, meget frisk ut. Lysketrubbel gjennom vinteren, så en syste i leggen etter det. Da spiller han med brukket lillefinger. Men han er sugen. Han har lyst til å gripe denne muligheten. Soltvedt. Tillater en tøff duell der, Håber Nilsen. Mellom Eriksen og Soltvedt. Greit, det skal være litt fysisk når det står om medalje i Eliteserien. Ja, det var rett og slett bare en veldig god jobb defensivt av Christian Eriksen, som ikke hadde noen planer om å gi seg den duellen. Her ser vi det igjen. Eriksen som får skuldra inn foran, gjør ingenting galt i den situasjonen. Et heseblesende forrykende første 20 på Brannstadion. Molde med en flott start. To kanskje Brannli på senga, gikk høyt. Og Hornlands gutter virker litt preget i åpningsminuttene. Seri Larsen er skummende spiller og opptrer slik mot Gullbrandsen. Fint møtt av Heggebø. Ingen av stopperne blir med.
Børsting til Kortum. Ny sugende duell. På ball først, men tar med spilleren da. Også Sander Kortum. Da skal man til slutt et nytt gult kort, for der går Kortum veldig, veldig kraftfullt til. Ola Hobber Nilsen er... Presset sitter bedre nå. Alt for sent inn i det. Øyva. Også han i dommerens bok før pause. Han skåret i Europa, Pallesen Knudsen. Ypperlig anledning med 5 minutter til pause. Og tegner seg også i Elitserien. Der ser jeg Larsen som er høyest på den. Forskjellig stil nede på linja. Men begge trenere som har gjort det bra med sine lag. Erling Mo over lang, lang tid. Horneland med et prosjekt som virkelig har tatt av de siste par årene. Kommer bra ned. Prøver på egen hånd der, Mathisen. Børsting prøver å skjære av Fjørtoft Løvik. Dette gjør 19-åringen glimrende. Ballen fin også til bollfeikere. Egne Hengebø i duell. Tar for den til Hagelskjær. Og der blåser Håvard Nilsen av en intens første omgang. Vågård reagerer på i forkant, så kommer oss inn i det sakte, men sikkert. Vi begynner å produsere litt. Så det mer av det vi gjør i slutten av andre gang. Takk skal du ha. Lykke til med de siste 45. Øyvind og Jesper, dere overtar. Andre omgang snart i gang, og nå hylles brannlegende Arild Hetløen, som har gått bort 80 år gammel. Han var med å vinne 2 serigull i 62 og 63, og hadde 4 landskampe. Og han applauderes i det Brann setter i gang andre omgang. Og spilte en del stopper Ellingsen på grunn av problemene i Molde-laget på den posisjonen. Kroner et glimrende innlegg ned til Kortum, som er igjennom! Og Sander Kortum får Brannstadion til å ta av. Det er 1-1 i Bergen. Molde-sjokk oppnåttet første omgangen. Og nok en gang så er det Brann som etter hvert kommer med flere gode løp inn i boksen. Kortum, god og heldig, får ballen på sin høyre fot. Konsentrerer seg om én ting, får pressa den avslutningen ned. Ballen den suser i nettet, rett foran egne fans med mor og far på tribunen. Herlig scene her i Bergen, og godt gjort av Sander Kortum i det han smekker den inn forbi. Oliver Petersen 1-1 og full fyr. En enorm entusiasme rundt Hornelands lag. En 12. mann. Viktig ingrediens i suksessen for Brann. Pallesen Knudsen. Takling av Krone gjør at Brann vinner ballen tilbake. Vi ser hvordan Molde håndterer dette da, på bortebane på naturgress. Når Brann har fått momentum og oppmuntring i form av 1-1. Dristig, Hengebø. Han er i fart og ubalanse. Smart gjort av Hengebø først. Han ser at den headingen... Fint gjort av Grøde, men passningen er for løs. Brann, nå er de på terne. Her kommer de 3-2. Børsting. Legger igjen. Det er nære nummer 2 der for Sander Kortum. Ja, nå er Brann virkelig til å kjenne igjen. Nå kommer de fremover med masse gode bevegelser. Kortum holder igjen løpet sitt litt. Dermed får han masse plasser om. Molde stopper en nødt til å falle inn mot eget mål, for der kommer Mathien.
Ja, tunge der med både Øyvann og Bjørn Bakk. Og Myhre. Mathisen. Heggebø. Å, Bjørn Bakk i trømmen. Heggebø spinner løs. Og kommer først på det, og får slått det. Å, det er fine detaljer! Og det er 2-1 Brann, det er børsting! De trykker den i mål! Vedvarende Brann-press betaler seg med 20 minutter igjen på klokka. Og for et kok! Evighetsmaskin Fredrik Børsting sørger for fyrverkeri på Brann stadion. Men Aune Heggebø. Ja, Aune Heggebø skal ha mye av rosen når vi snakker om dette målet. For se hvordan han bare først er sterkere enn Martin Bjørnbakk. Og så er han raskere, og så er han også smart da, i måten han slipper det innlegget på. Han vet nøyaktig hva han gjør. Fint gjort av Mathisen. Hornmyra selvfølgelig over seg. Børsting via beinet til Christian Eriksen og forbi en utspilt Oliver Petersen. Igjen kommer Brann på flere gode løp i boksen. Men det starter med rå kraft fra Aune Heggebø. Ingen savner på å finne på Brann stadion akkurat nå. Alle ville glede senere. Det var det Breivik var ute og meldte. Han var ferdig. Kittolano inn for Rolf Eikrem. Og han har vært stor i Brann sitt midtforsvar. Skal Molde svare på Brann-ledelse. Kittolano nærmeste stolpe igjen. Vi skal ikke så veldig mye til. Soltvedt. Åh! Roar får mye ned der og gir den til Molde. Kittolano, tre frem. Gullbrandsen, mye jobb igjen. Prøver avslutning tidlig. God jobb av Pallesen Knudsen, som gjør at Gullbrandsen kan egentlig bare avslutte et sted. Der står Dyngeland og venter. Niklas Ødegaard skal inn sammen med Eirik Hestad. Fin vending av Grøde, men så blir det for mye. Hårdmyre danser fremover i kjent stil. Slipper den til Mathisen. Innlegget! For en gål! Og det er Kortum igjen! Og Brann rundspiller Molde, og det er 3-1 i Bergen. Grøde misser ballen, og så er det Felix Hornmyre som danser seg fremover i banen. Vi sitter bare og venter på et frispark. Hornmyre bevarer roen, bevarer ballen, og så er det to av de nye favorittene da, her i Bergen. Ulrik Mathisen inn til Mr. Kartum, som da skårer sitt andre mål i kveld. Kommer, har en enkel jobb, men se igjen da, hvordan de kommer på disse løpene, helt bevisst inn i boksen. Ulrik Mathisen ser opp. Hvor har en medspiller? Så får Seri Larsen kontroll. Frustrert Grøde havner i dommerens bok for den taklingen. Er nødt til å flytte opp, og det gjør de også. Og Petersen lemper langt mot Haugen. Ball detter ned. Der er Grøde. Målfarlig. En løst rett på Dyngeland. Fra innbytteren som har 6 ligagoller denne sesongen. Se hvor tette Brann er i press i det avslutningen kommer. Kan egentlig ikke avslutte noe annet sted. Da blir jobben enkel for Dyngeland. Seri Larsen nok en gang med en god defensiv jobb. Opp mot Heggebø. Jakta hver ball. Øyvann er blitt litt mer reservert nå. Løser den situasjonen bra. Sliten av Kartum. Han er helt ferdig, men han har levert. Men det er Mathisen som skal av. Han er rett og slett i meget, meget god form. Det har vi sett også i kveld. Løper enormt mange meter hele tiden. Truende, flink til å ta løp i riktig rom. Også da en nydelig volymende pasning på 3-1-målet.
Krona, ja, overvåkent. Innenfor 16 år, går for skuddet. Litt flipperspill inn i Moldes 16 meter. Stuss fra Kartum mot Aune Heggebø. Og kriger til seg der, på ulovlig vis, riktig nok. Har vel vært en arm eller albue da. Og det blir et gult kort til... Blir det en praktfull ball fra Knudsen til Simba. Kommer Krone på overlapp. Åpner rom for Simba. Se her, danser seg inn og klikker den i nærmeste. Og det er godt stoppet det av Petersen. For å vente vel et skudd. Ja, plutselig ser Simba ut som Arjen Robben ute på høyre sida. La bare Krone løpe. La han skape rom. Nystemten, ferdig sunget. Opps! Straffe. Ja. Og det er helt korrekt. Så blir det litt drama på tampen her. Børsting er uheldig. Mann som snudde det med sin 2-1-skåring. Det er Børsting som bare måker til Kitolano. Det hører smell over hele stadion. Ja, og han vet det også. Han går selvfølgelig etter ball. Litt frem og tilbake, så er det Martin Ellingsen som stiger opp. Skal vi se da om Dyngeland kan gjøre som Petersen gjorde i den første omgangen, og redde straffespark. Hvis ikke, blir det noen nervepirrende sekunder på tampen her. Ellingsen knaller der midt i mål, og det er 3-2 i Bergen. Ellingsen har en god venstre fot, hamrer den inn bak Dyngeland midt i mål. Og så er spørsmålet, får Molde et siste angrep, får Molde et innlegg, en lang ball, eller klarer Brann å hale dette i land? Brann har hatt full kontroll. Og så er det en liten hodemiss inn i eget felt fra Børsting. Så kan vi få litt spenning her, siste halve minutter, minutter. Ballet seg Knudsen til Dyngeland. Nei, han blåser kjapt der til bergensernes glede. Vi gratulerer Brann med 3 poeng.